Hei, jeg heter Bjørn. Welcome to the woodshop. Bli med. For 11 år siden så holdt jeg på med noen prosjekter hjemme. Og jeg hadde lyst til å lage meg et utebord. Selvfølgelig i tre, fordi jeg liker jo veldig godt å jobbe med tre. Og jeg lagde da et typisk bondebord med kryssben og det som hører til. Folk likte bordet veldig godt, alle som så det. Ville gjerne ha en tilsvarende bord, så jeg lagde flere bord. Og etter en liten stund så fant jeg ut at dette her skal jeg bare prøve å legge ut på nettet og se om det er noe interesse for det. Og det var det. Det var kjempeinteresse for det. Det kom inn bestillinger fra overalt. Og etter en stund da så fikk jeg jobbet meg opp til å bygge meg et snekkerverksted. Etter å ha sett på YouTube og på mange amerikanske møbelsnekkere og at de bruker Rubio Monocoat, så tenkte jeg at dette her, det er noe jeg har lyst til å prøve selv. Så jeg ringte til Rubio Monocoat Norway og bestilte noe Oil Plus 2C. Og siden de har veldig mange farger å velge mellom, og det passer jo helt perfekt for mine møbler, så er dette et supert produkt. Det holder med et strøk, og så er du ferdig. Her i mitt lille snekkerverksted så har jeg alle de maskinene jeg trenger for å lage de møblene jeg lager. Blant annet denne trofaste Electra Beckham-høvelen. Starter hver gang. Veldig fin maskin. Her står jeg med kappsaga. Den bruker jeg en god del. Det er faktisk en av de første maskinene som jeg kjøpte for de pengene jeg tjente på de bordene jeg lagde. Så det her er en av de første. Her står jeg med justersaga. Det er hjertet i snekkerverkstedet. Det her er alt skjer. Skjærer til plater til riktig størrelse og planker til riktige bredder. Her står jeg med laseren min, som er det siste tilskuddet til snekkerverkstedet. Her brenner jeg skilt, jeg brenner inn logo på treproduktene mine, jeg skjærer tynne plater med den. Så det er rett og slett en super maskin som er veldig morsom å bruke og har veldig mange muligheter med det. Her står jeg med den eldste maskinen i verkstedet. Dette her er båndsaga mi. Det er en italiensk Kentauro. Hvor gammel den er, det er jeg ikke sikker på, men jeg kjøpte den brukt av en kar. Og den er fantastisk. Den starter alltid. Aldri noe tøll. Her har jeg laget en benk som skal stå ute av en gammel stokk. Og på den så skal jeg bruke det nye produktet til Rubio Monocoat, Durogrip. Fordelen med det er at det tåler vær og vind veldig godt, og det holder med ett strøk. Takk for at du tok deg en tur innom snekkerverkstedet mitt. Du må gjerne besøke Instagram-siden min, Interiørmaker B. Hagen. Nå, Anders, er det på tide at du kommer deg vekk.